kapittel 52. Våkn opp, våkn opp. Kle på deg din styrke, Sion. Kle på deg dine høytidsklær, Jerusalem. Du, den hellige by. For aldri mer skal noen uomskåren eller uren komme inn i deg. Rist av deg støvet, reis deg opp, innta ditt sete, Jerusalem. Løs deg fra bonden om din hals, du fanger Sions datter. For så sier Herren, for ingenting ble dere solgt, og uten penger skal dere bli forløst. For så sier Herren Gud, i den første tid dro mitt folk ned til Egypt for å bo der. Så ble dere undertrykt av Assyria uten noen grunn. Så hva har jeg nå her å gjøre, sier Herren, siden mitt folk er ført bort for ingenting? De som hersker over ham brøler, sier Herren. Hver dag spottes mitt navn hele tiden. Derfor skal mitt folk lære å kjenne mitt navn. På den dagen skal de derfor forstå at jeg er han som taler. Se, det er jeg. Og hvor vakre hans føtter er på fjellene. Den som forkynner evangeliet. Den som bringer bud om fred. Som forkynner evangeliet om gode nyheter. Som bringer bud om frelse. Som sier til Sion, din Gud er konge. Dine vektere løfter sin røst. De jubler alle sammen. For like for sine øyne skal de se når Herren fører Sion tilbake. Bryt ut i samstemmig jubel, dere Jerusalems ruiner. For Herren trøster sitt folk. Han forløser Jerusalem. Herren har vist sin hellige arm for øynene på alle folkeslagene. Alle jordens ender skal se vår Guds frelse. Bryt opp, bryt opp. Dra ut derfra, ikke rør noe urent. Dra ut fra den, rens dere, dere som bærer Herrens redskaper. For dere skal ikke dra ut i hast, og ikke dra som om dere flykter av sted. For Herren skal gå foran dere, og Israels Gud skal følge bak dere. Se, min tjener skal gå fram i visdom. Han skal opphøyes. Bli oppløftet og være meget høy. På samme måten som mange ble forferdet over deg, for han var mishandlet, så han ikke var som en mann å se til. Av skikkelse var han ikke like andre menneskebarn. Slik skal han bestenke mange folkeslag. Konger skal lukke sin munn for ham. For det som ikke var fortalt dem, det får de se. Det de ikke hadde hørt, forstår de nå?